Hun som fant opp kaffefilteret, heter Melitta Benz. Derfor kaller jeg det for Melitta-påser. Så kanskje jeg skulle begynne å lese litt mer historie. Du skjønner at det ikke bare kødda i seg. Eller man kan bare bruke de ordene som folk flest bruker, da. Trenger ikke være så forbannet spesiell hele tiden, Lotepus. Slapp av, len deg tilbake og kall det for kaffeposer, du også. Kaffefilter, faktisk. Jeg skriver at Melitta-påser.